Ja, da skal vi se på løsninger på oppgaven med prisreduksjon og prisøkning. Finn gammel pris. På oppgave 1 så bruker jeg metode 2 da, altså 25% er like 0,25. Så x plus 0,25x er lik ny pris 1,25x er lik ny pris. X er jo da gammel pris. Da kan vi finne x ved ta ny pris delt på 1,25. Skal vi sette inn tallene. Den nye prisen er 1750 delt på 1,25. 1400. Satt ned med 15%. X gammel pris. X pluss 15% er jo 0,15. X pluss 0,15x er like ny pris. Nei, her kom prisen ned, så det blir minus. Da får vi 0,85x lik ny pris. X er da lik ny pris delt på 0,85. X er da gammel pris, det er det vi skal finne. Ja, vi kan bare putte inn tallene. 1750 delt på 0,85. Da får vi vel et ganske stort desimaltall. Det er 2058,82. 3. Her har vi en økning igjen på 12%, så x er gammel pris. Økninger 12% som er lik 0,12. Det får at x pluss 0,12 x er lik ny pris. Så at 1,12x er lik ny pris, eller at x er lik ny pris delt på. Da kan vi bare putte tallene inn. 2225 delt på 1,12 lik. Så er en svær brøk igjen. Jeg har ikke brukt tid på å finne passende tall til eksemplene her, men det blir i hvert fall sånn. Den gamle prisen er jo da lavere enn den nye prisen, og det er jo akkurat det som. I neste eksempel så er x denne gammel pris fortsatt. Økning, nei, reduksjon. Den er på 12%, som er lik 0,12. Du får da at x minus 0,12x er lik ny pris. Og da får vi at 0,88x er lik ny pris.
Eller att X är lik nypris del på 0,88. Det är bara putt in talen, det var 25780. Alltså ser talen där 25780. Men det blev 90. Men det ska då delas på 0,88. Med bruken 29,000. Så metoden är väldigt enkel. Det är bara att du må huska den. Du må på en måte pugga den då. Det här är inte vanskelig. De exemplen jag har i de uppgaven här och också på genomgången, de är inte så god. Men jag hoppas du skönner principen. Du vill få tillgång på ett sånt ark där på en måte formelsamlingar är för de här utträngningarna. Okej. Okay.